Hei. I dag så vil jeg ta for meg hva så du kan forvente når du har slått opp med en narsissist og du skal møte vedkommende i en offentlig sektor. For det er ikke bare bare. Men før jeg begynner med det, så vil jeg si tusen hjertelig takk for dere som faktisk følger med. Jeg har nå passert 15 000 visninger, og jeg synes at det er kjempeartig. Samtidig så vil jeg si tusen takk til dere administratorer og moderatorer som lar meg få lov å dele videoene på deres gruppe. Det er selvfølgelig deres gruppe. Dere bestemmer helt fint om dere vil ha det her eller ikke. Men mitt mål er jo at jeg skal kunne klare å treffe ett menneske som har opplevd det samme og kun klarer å fortelle dem de er ikke alene. Og jeg har pratet med mange folk i uka, og det er stort sett det samme historien jeg hører gang på gang. Men bare fortsett å ta kontakt, det er kjempehyggelig. Jeg har også fått opprettet en gruppe som du kan få delt, hvor du kan få møte andre som har opplevd omtrent det samme som akkurat du. Men jeg vil også si tusen hjertelig takk til en bestemt moderator. Jeg kan ikke si navn, men denne moderatoren her tok kontakt med meg, og det foregår egentlig som egentlig alle andre som tar kontakt, er at enten så skriver de til meg, eller legger meg til som venn på Facebook, eller at jeg ser at de legger meg til som venn først, og da kan det være at jeg skriver hei, hvem er du, og hvordan fant du meg? Og det skjedde denne gangen her også, og da skriver jo moderatoren at nei, vi ser på videoen din, for vi vurderer om vi skal fjerne den. Og da sa jeg noe sånn sant på at ja, det er din gruppe, du bestemmer helt fint selv om det ikke passer inn i din gruppe, det er helt ok, men altså forteller jeg egentlig det basically det samme som jeg sier til deg nå, at jeg ser at det er et problem i vårt samfunn, og at jeg vil kun klare å treffe et menneske som faktisk har opplevd det samme. Og den moderatoren snudde på femøringen. Og det var så fort at det var nesten nipst. Men jeg bare, du kan godt komme innom gruppa mi og se hva vi egentlig holdt på med. Og det gjorde hun. Så tusen hjertelig takk for at du vil høre etter. Jeg personlig mener at det er tæl. Altså, det er kult at en moderator eller en administrator tar kontakt og snakker med meg før de tar ned video. Det synes jeg er kult. Så tusen hjertelig takk. Så, hva kan du forvente når du har en narsissist som du har slått opp med og skal i offentlig sektor med den? Det første du egentlig skal tenke på er at du bør være jævlig godt forberedt. For de kommer til å lyge og sette press på deg og snakke så mye drit om deg som mulig. Og de vil fortelle ting som er enten ikke er sant eller er halvsant. Altså, det er kanskje en viss sannhet i det, men de smører så tjukt på at det er nesten helt vilt. Det som er det at narsissister, de er verdensmestre å lyge. Jeg personlig sier det at hvis det hadde vært en Oscar-nominasjon for å lyge, så hadde en narsissist vunnet den hvert år. Og det er liksom sånn, de bruker de samme knepene som de gjorde en gang på deg. De charmerer de offentlige ansatte i senk. For at de er støkk motsatt av det du har opplevd. Selv om hvis de har vridd kjeft med deg, eller at de er frekk, de er slem, de viser ikke det i det offentlige rom. De gjør faktisk ikke det. Så samme hva du prøver å fortelle, hvordan de har vært, så blir ikke du trodd, fordi at de er en helt annen person i det rommet.
Og samtidig så vil de prøve å vippe av pinn med å komme beskyldninger som ikke er sann, og sånne her ting. Du, bare ikke begynne å diskutere. Bare glem å diskutere med dem. For jo mer du diskuterer, jo mer setter du deg selv fast. Så det beste trikset egentlig du skal egentlig, som jeg kan gi deg i en sånn situasjon, er ok, har du noe bevis for dette? For hvis du ikke kan bevise det, så er det bare en falsk påstand. Og da blir det ord mot ord, og så renner det i sand. Så, og da kan du godt kontre med en påstand som du kan bevise. Så skal vi se hva som skjer. Og da vil de kanskje si ah, det er ikke bevis godt nok og sånne ting, å jo da og så kan du fortsette, så har du dem vis at de er ikke sånn og da har jeg snakket om lydmeldinger bilder alt som kan være med på å styrke din sak og et veldig godt tips, vær ærlig. I det offentlige rom så er det sånn at man lurer jo egentlig på, ok, kan de nok om dette her? Jeg personlig tror ikke at de i det offentlige sektor er 100% klare over det. Jeg er jo mann, så jeg er fullstendig klar over det at damen har en litt bedre fordel i et sånt rom, og det er ikke fordi at de er damer, og jeg er mann, men det er nemlig sånn at damer er flinkere å prate for seg enn mannfolk. Og da kan det bli litt tricky, for det finnes damer som er narsissister også. Det er ikke sånn at det er kun mannfolk som er slem. Det finnes slemme damer også. Dette er ikke så veldig vanlig at man snakker om, og det er ikke så mange som vet det, og jeg kan si det sånn, det er et godt eksempel på det, en som har en gang skrevet til meg, han spurte rett ut, finnes det narsissistiske damer? Jeg tenker aldri sånn, å herregud, hvor dum du er. Og jeg svarer jo ganske enkelt, ja, det gjør det. Men jeg legger litt til også, for at akkurat nå, i dette tidspunktet nå, så forskes det nå i Sverige på narsissistiske damer. Og psykopatiske damer. Hvordan de er, hva som er normalen og alt sånne her ting. I mitt hode så er det sånn, det finnes kvinnelige drapsmenn også. Så hvorfor skal ikke det kunne være narsissistiske damer også? Vi er ikke så forskjellige, vi menn mot damer også. Det er ikke så stor forskjell. Så det er egentlig min mening angående akkurat det. Noe annet som liksom jeg ser når jeg er på Facebook og sånne her ting, det er veldig mange som klager angående barnevernet, at det virker som at de er nesten helt blind for det. For de blir jo lurt i senk av narsissisten. Og det man påstår barnefaren eller morra, sånn som de er, det er ikke så lett å ta dem før det heller. Det eneste du må ha, det er nesten en tilståelse ifra narsissisten selv, og det kommer de aldri til å gjøre det. Så du må på en måte spille kortene dine godt, og jeg kan godt ta en historie som jeg har faktisk fått lov å fortelle. Det er at denne mannen her hadde en narsissistisk dame. De skulle ha egentlig 50-50%. Fordeling av ungene, og det ble 70-30. Og årsaken var at barnevernet sa det at ja, det er naturlig at en kvinne har mest ansvar av ungen, så hun får 70%. Og jeg bare sånn, what? Altså, hva svarte du da? Nei, han sa han ble så sjokkert at han fikk ikke til å si noe. Altså, jeg sa til han, vet du hva det beste du kunne ha sagt der? Nei, hva da? I Norge så har vi likestilling. Det skal være likt for både menn og damer. Jo, men damen blir jo å si at jeg er mye sterkere. Nei, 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 nei.
Det kunne hun ha sagt hvis dere skal møtes i en boksering. Men her snakker vi om et møterom. Og da skal jo det være likt. Skal ikke det? Jeg vet ikke hva som er det rette svaret på det. Jeg vet ikke om det er noe fasitsvar på det i hele tatt. Du kan få lov å ta og si din egen mening i kommentarfeltet. Og det som er at i offentlig sektor så er det også sånn at jeg har jo sagt det før i videoen at jeg tror ikke den offentlige sektoren har satt seg helt inn i hva narsissisme er og hvor seriøst dette er egentlig er. Og hvor farlig det er faktisk er også. Jeg kan si det sånn, jeg har pratet antageligvis med 20 stykker, hvor alle har sagt på et eller annet tidspunkt i forholdet med narsissisten, så vurderte de faktisk å ta livet sitt. Og noen var faktisk på nippet til å gjøre det også. Og det er ganske heftige fortellinger jeg hører. Og det er faktisk det at narsissisten driver den bokstavlig talt til vanvitt. Altså, de tror at det er galt, de tror at det er noe feil med dem. Og det er det narsissisten som får dem til å tenke at det er noe galt med dem hele tiden. Og så hvis de da tar livet sitt, så er jo faktisk narsissisten en drapsmann, eller en drapskvinne da. Og det er jo sånn at når jeg leser i avisen det at, eller i Dagbladet, hvor som helst at det er en som har tatt livet sitt, og så kanskje vi hører det, ok, han eller hun hadde nettopp slått opp med dama eller kjæresten, for denne saken skyld, så begynner jo jeg nesten nå, etter å ha hørt så mange historier, å liksom tenke, ok, hvordan var det forholdet der egentlig? For det er jo sånn at man tar vanligvis ikke livet sitt når det blir slutt. Det er liksom sånn, alle går gjennom et brudd, det er tøft, det er vanskelig, men det er litt sånn, man tar kanskje ikke livet sitt. Jeg vet ikke. Jeg lever nå her ennå, så jeg tror mesteparten, for jeg hadde liksom vært mer vanlig at man gjorde det, så tror jeg verdensbefolkningen har sønket drastisk. Det er faktisk egentlig sånn jeg tenker angående denne saken. Noe annet jeg ser, det er jo at, som jeg nevnte litt tidligere i videoen, at folk har liksom litt sånn mistro til barnevernet. Den største gruppa i Norge er på rundt 6000 medlemmer. Det er ganske alvorlig at når vanlige folk i Norge har mistro til barnevernet på grunn av narsissisme, på grunn av at narsissister får 70% eller de får ha en unge som faktisk narsissisten selv ikke har noe som helst kapasitet eller at de faktisk burde egentlig ha unger. Og de bruker unger som er brikker, de får dem til å spionere på eksen sin, og forteller unger masse løgne for at de skal si det videre til dem, og bruker nesten ungen som en brikke i sånn psykologisk krigføring. Og det er jo så sykt at, hvorfor får de lov å holde på sånn? Og en gruppe med 6000 medlemmer, og grunnen for at jeg sier at det er alvorlig, for at de som er mine moderatorer og enkelte har faktisk erfaring med serviceyrkene, og de sier til meg en misfornøyd kunde er verdt 16 potensielle nye kunder. Jeg i min gruppe burde si heller at en misfornøyd medlem er verdt 20 nye potensielle medlemmer på grunn av sosiale medier. Og hvorfor sier jeg dette her? Jo, 6000 medlemmer. Alle er misfornøyde med barnevernet. Og hvis vi bruker jungeltelegrafen, 6000 ganger 20,
Det blir 120.000 stakker i Norge som er misfornøyd med barnevernet. Det er jo bare 120.000. Vi er jo en befolkning på 5 millioner. Hvorfor sier jeg det? Jo, 120.000. I Trondheim så er det 180.000 medlemmer. Nei, medlemmer, sorry, befolkning, sorry. da blir det sånn, ok, mesteparten av Trondheims befolkning er misfornøyd med barnevernet, og det betyr jo kanskje det at de ikke vil bruke barnevernet, og det er jo en farlig situasjon, for da kan det være at de tar loven i sine egne hender. I tillegg da, så er jo, vi skryter jo at Norge er verdens rikeste land, men vi ser jo det at vi skal jo spare penger overalt. Politikerne vil jo sentralisere ting og alt sånne her ting. Jeg skal ikke uttale meg for mye om politikk, men når det gjelder pengesparing, er det da vitsen å ha et barnevern i Trondheim hvis det ikke kommer til å bli brukt og ingen stoler på det? Så vær så snill nå, politikere, ta dette her seriøst og få offentlig sektor til faktisk ta det her litt mer seriøst enn det dere egentlig gjør per nå. For akkurat nå, så, og det jeg hører, så virker det dårlig. Og jeg vil heller at folk skal bli opplyst om det. Jeg har vært også heldig av at det er psykologer som tar kontakt med meg, og de sa det en jeg fikk veldig god kontakt med, at du er klar over det de på med, er faktisk at folk skal unngå å komme til det. Jeg la jo til at jeg vil heller at narsissisten skal komme innom det, men vær så snill, jeg håper at du har tvangstrøya klar i skuffa di, altså, for jeg tror du blir nødt til å ta den frem, altså. De er faktisk så gal. Og de er ikke et godt menneske. Så mitt beste tips, er du i lag med en narsissist, kom deg ut. Jo før, jo bedre. Altså, redd ditt skinn, og hvis du har unger med en, sørg for at de aldri får kloa i den ungen. For de kommer til å skade den. I verste tilfelle så blir ungen også en narsissist. Så det er det jeg vil si i dag. Da ses vi om en uke som vanlig, og gjerne skriv til meg, del, og gi meg en tommel opp. Eller ta kontakt. Og som dere vet, så har jeg en gruppe på Facebook. Der er det folk du kommer til å møte som har opplevd de samme historiene som jeg har fortalt dere. Og jeg kan også si det at jeg har også en annen liten glad nyhet. Mine videoer er nå vi er nå også delt i Sverige og i Danmark. Så det er litt kult at jeg begynner å gå litt internasjonale veier. Så tusen takk, eller takk så mye til dere svenske følgere. Og takk til dere i Danmark. Ha det bra!